Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monty, jeg har pratet en fantastisk dag, så langt velkommen skal du være til enda en ny video på min kanal. Det jeg har for i dag er ikke noe Call of Duty, eller noen annen type spill, og ikke noe vlogg heller. Men i dag, så dette er blant en av mine første ganger, jeg tar og recorder ting på telefonen min, så om dette går smuttert, så er det kjempefint. Hvis ikke, så får jeg prøve igjen. I hvert fall, det jeg skal ha i dag er What's on my phone, eller hva er på telefonen min, om du har det på norsk. Så det jeg egentlig bare lyst til å vise dere, er veldig kjapt egentlig hvordan telefonen min er satt opp, og hva jeg har på telefonen min, av applikasjoner og sånne type ting. Og ja, egentlig bare om min telefon. Det er tydeligvis en populær video å lage, så jeg tenkte, hvorfor kan ikke jeg gjøre det også? Så ja, vi kan egentlig bare sette i gang. Så dette her er bakgrunnen min. Akkurat nå er klokken 4:05, og jeg har en frydfull face-logo, som jeg synes er kjempestilig. Jeg pleier alltid å ha en face-logo. Bytte litt om på hvilke type face-logoer jeg har, fordi ja, jeg bare liker det veldig godt. Og så når jeg da swiper til venstre, så det første vi har da er subcount, det er det eneste jeg har her. Veldig greit å oppdatere seg på hvor mange subs man har, synes jeg da. I hvert fall greit å starte dagen med det når jeg swiper til venstre der. Så til jeg har fått et par, 3-4 stykker, så er det kult å oppdatere seg på det med en gang. Og dette her er da første side på telefonen min. Egentlig bare absolutt det mest standard man kan ha omtrent. Det er mulig å ha byttet litt plasser på noen forskjellige ting her. Men ellers så er det egentlig akkurat det mest standard du kan finne omtrent. Bortsett fra at, bare ignorer det at jeg har 11.500 mails der. Jeg vet ikke hvorfor det står at jeg har så mange. Det er mulig, altså jeg sjekker aldri mailsene mine på telefon. Det er jo riktig nok. Jeg gjør det alltid på PC-en min, eller laptopen min. Og jeg ser aldri mailene mine på telefon, så det er vel kanskje derfor det står at jeg har 11.000. Men jeg ville ikke trodde at jeg hadde så mange mails uansett. Men ja, jeg vil tippe jeg har det uansett. I hvert fall da, samme det. Som dere ser nede i docken så har jeg endret litt grann da. Der har jeg de mest, eller der har jeg de applikasjonene som jeg bruker aller mest. Det vil si det er egentlig litt feil, fordi jeg bruker sånn som Instagram og Facebook og Messenger og sånn, bruker jeg egentlig enda mer. Men jeg bare har alltid hatt det sånn som det her. Veldig, veldig lang tid nå, så nå har jeg bare ventet meg tid. Jeg bare vet akkurat hvor hver enkelt app er, så hvis jeg skal begynne å endre på ting nå, så kommer jeg til å bli veldig forvirret. Så jeg gjør ikke det. Men det vi kan gjøre da, er egentlig bare å hoppe til neste side her. Dette her er siste side, så jeg har bare en side med applikasjoner. Liker å ha det veldig ryddig og rent på telefonen min, sånn at jeg vet litt hvor jeg har ting og sånn. Det er litt viktig for meg, synes jeg. Så det første vi har her er oppe i helt øverst. Instagram, Facebook, Twitch og Messenger. Så går på Instagram her, så har vi da vanlig Instagram egentlig. Nå skal ikke jeg gå så mye gjennom dette her, men ja. I hvert fall Instagram der. Den bruker jeg vel kanskje aller mest. Sammen med, bruker, altså det er vanskelig å si, men jeg vil tippe jeg bruker Instagram, Spotify og YouTube aller mest på telefonen da. Vi kommer til det. Og så har vi Facebook da. Skal ikke komme på Facebooken akkurat nå, men ja. Jeg bruker egentlig stort sett Facebook bare på PC-en, om jeg har tilgang til PC, eventuelt laptopen, Mac-en min. Ellers så bruker jeg selvfølgelig på telefonen da. Men det går vel mest i Messenger enn Facebook-appen da, når jeg skal chatte. Eller går det egentlig an å chatte på Facebook-appen nå lenger? Jeg bruker i hvert fall Messenger da, som jeg har helt øverst til å gjøre der. Twitch-appen bruker jeg veldig, veldig sjeldent egentlig på telefon. Som regel da bare på PC-en egentlig, når jeg har den tilgjengelig. Snapseed er et redigeringsprogram for bilder. Bruker den veldig lite nå, jeg brukte den en del før, men nå har jeg fått en annen app som heter Afterlight, som er litt lenger ned der under helserespons, som jeg bruker aller mest, eller bruker egentlig hver gang, når jeg skal redigere bilder på telefonen. Så når jeg skal laste opp på, jeg vet ikke, Instagram eller på Facebook eller noe sånt. Så ja, og så selvfølgelig da har vi Spotify videre, bruker masse tid på Spotify, det er vel kanskje en av de appene jeg bruker aller mest på. Og ja, her har vi litt sånn, hvordan kommer jeg, blir alltid så, skal vi se her, playlists her. Ja. det var egentlig ikke så, jeg vet egentlig ikke helt hvorfor jeg gikk inn i appen. Det er hvertfall på Spotify bruker jeg hver eneste dag når jeg sitter på bussen, er på vei hjem og til skolen. Bruker også mye på PC når jeg sitter foran her, bruker jeg den hele tiden. Ellers så når jeg skal turne i butikken for eksempel, har jeg alltid på meg Bose headsetet, og, eller Bose om du kaller det, og har Spotify på. Ja, bruker den veldig mye. Jeg er veldig glad i musikk. Og så videre har vi YouTube, bruker også denne del. Når jeg har lagt meg for eksempel, og jeg skal oppdatere meg litt på YouTube, så bruker jeg den da. Vine bruker jeg aldri, bruker den litt sånn for en god stund tilbake da Vine var forholdsvis nytt, men jeg føler liksom Vine er mer eller mindre sånn standard app som alle har. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg egentlig tenker det, men jeg gjør noe det. Og så har jeg videre et guitar, eller hva heter det for noe, Ultimate Guitar, tror jeg. Det er i hvert fall en nettside som da har en applikasjon.
Jeg ser jeg har en del notifikasjoner der. Jeg vet ikke helt hva det er, men jeg bare bryr meg ikke helt om det. Bruker ikke den så veldig mye for tiden. Jeg spiller ikke så alt for mye gitar for tiden. En stund siden sist nå. Men når jeg føler for å flekke frem gitaren, og jeg ikke har tilgang på PC-en min, så bruker jeg den appen der da. Så jeg rutebillett, bruker jeg selvfølgelig for å få meg billett til buss og sånn, når jeg eventuelt ferger til Oslo fra Nesodden. Så ja, og Google Chrome er kjempefint, for den har jo incognito, så du kan tenke deg hva det gjør til. Og så har vi videre helserespons, det er egentlig bare for å få reseptbelagt medisiner og sånn, i stedet for at jeg må ringe ned til legen min, eller gjøre alt på nett og sånn. SMS-smileys videre. Jeg er litt usikker på, trenger man SMS-smileys for å få emojis på telefonen nå for tiden? Eller er det bare innlagt for alle sammen nå? Før så måtte man jo kjøpe appen for sånn 6 kroner eller sånn for å få emojis. Men gjør man det nå lenger? Jeg bare har alltid hatt den der, så jeg tenker ikke så mye over det, men ja. HBO. Har ikke lenger HBO-abonnement, så jeg bruker den aldri, men jeg bare har appen der. Mine sider til OneCall, jeg har OneCall-abonnement, og der sjekker jeg bare hvor mye data jeg har brukt da, liksom. Afterlight er jo selvfølgelig det da programmet jeg bruker for å, kan du gå inn på den, for å, ja, der ser du masse bilder. Det kan vi dritte i. Var ikke akkurat noe hemmelig der da. Men uansett da, den bruker jeg til å redigere bilder sånn når jeg skal ha bilder på Instagram, og så videre og så videre. Netflix bruker, hvis jeg har tilgang til Mac'en min eller PC'en min som jeg sitter foran nå, så bruker jeg alltid Netflix der, men hvis jeg ikke har tilgang til det, så bruker jeg det på telefon, og det er ikke så veldig ofte jeg ser på Netflix sånn egentlig, så den er ikke så alt for mye bruk, men jeg har noen i hvert fall, den er gratis, så Sonos, vi har Sonos-anlegg her nede rett under meg, så den setter jeg i gang hvis jeg er alene hjemme, eller har noen over, og vi trenger å bruke den, ganske greit det. Rutereise bruker jeg for å finne ut når busser og sånn går, og for å komme meg frem og tilbake hit og dit og sånn. Ganske grei å ha. DNB-appen er for å sjekke hvor mye peng jeg har. NSB. Hva? Er det trikk og sånn det? Nei. Det er plutselig glemt hva NSB er for noe. Det er veldig mange av de appene her egentlig ikke er så veldig, eller bruker så alt for mye. Riktig nok, sånn har jeg plutselig glemt hva. Det er sånne reisegreier det også. Jeg bare har litt glemt hvilke type. Det er enten trikk, båt eller et eller annet sånt. Samme her. Mulig høres veldig dum ut nå, men uansett da. Så er Vipps selvfølgelig, som alle har, alle andre har, for å overføre, eventuelt få penger fra folk. Og så, ja, har jeg en egen mappe her med spill, som er veldig lite brukt, egentlig. Jeg spiller veldig lite. Det går vel egentlig litt i Pokémon Go, eller ikke nå for tiden, det er lenge siden jeg egentlig har spilt det nå, over nesten et par måneder siden sist jeg åpnet den appen. Ellers så har vi jo da, ja, dere kan jo eventuelt ta på pause her, men dere har jo fått en liten god oversikt her nå over disse spillene, og så har vi noen her. Og ja, det er vel egentlig det. PlayStation-appen der bruker jeg for å skrive meldinger til folk på PlayStation, i stedet for å gjøre det på selve PlayStation, fordi det er så tungvint å skrive på PlayStation, synes jeg. Liker det ikke, så jeg har en app der. Så hvis jeg får en melding på PlayStation, så bare svarer jeg på med den appen der da. Så det er kjempebra. Ellers så har jeg en egen YouTube-app, nei, folder, eller mappe, her, hvor jeg har Machinima-appen. Egentlig så, jeg husker ikke helt hva jeg brukte den til før, det var et eller annet jeg brukte den til før, og så, ja, jeg husker ikke helt hva det var. Subcount, er for å finne ut hvor mange subs jeg har. Kan bare trykke på skjermen for å refreshe den, så er det kjempebra. Veldig deilig å ha, egentlig. Studio her, jeg vet ikke om det bare heter Studio, eller om det bare var en forkortelse der. Hvertfall, her, så har vi en liten oversikt over, litt sånn, egentlig veldig detaljert oversikt over hvordan jeg har det på YouTube nå. Så det er veldig bra, jeg går gjennom den stadig vekk og ser om jeg går oppover eller nedover på hva som helst det måtte være. Social Blade er egentlig litt sånn akkurat det samme. Air 7, eller hvordan du vil kalle det, er egentlig det jeg bruker for, eller det vil si, jeg har to opptaksprogrammer på telefonen min. Den ene som jeg bruker nå heter Reflektor 2, som egentlig er ganske bra. Den er trådløs, så jeg slipper å ha noe på telefonen her. Og Air 7 er det de aller første brukere som rekorder Pokémon Go. Jeg har ikke prøvd enda, men jeg lastet den ned for å bruke til Pokémon Go, men jeg har ikke fått laget noe Pokémon Go enda. Jeg vet ikke om jeg kommer til å gjøre det i det hele tatt, vi får se. Men ja, det er nå i hvert fall det da. Ellers så var det egentlig det. Så har vi telefon, meldinger, Snapchat og Twitter der nede da, som jeg også bruker veldig mye. Så det er egentlig Instagram, Messenger, Snapchat, Twitter. Ja, det er vel de som jeg bruker aller mest, tenker jeg. Og nei, og Spotify selvfølgelig. Og litt YouTube da. Men ja, de
5 eller hva jeg sa. Appene der bruker jeg aller, aller mest. Ellers så går det ikke så veldig mye de andre. Det er en veldig, veldig sjelden gang jeg bruker hver enkelt av disse her, men ellers så er de bare der for pynt, mer eller mindre. Men det var egentlig det, folkens. Tusen takk for at du så på denne videoen. Gjerne skriv i kommentarfeltet om det er noen andre type ikke-spill-relaterte eller vlogger-relaterte videoer dere ønsker å se fra meg, så tar jeg veldig gjerne imot alle sånne type kommentarer. Så ellers, gjerne sette en like om det, om du ikke gjort det, og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det bra!